Kan jeg fortelle deg en hemmelighet? Jeg alltid syntes at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Fiender forut.
dieser Moment ist so viel. Da alt für mange soldater. Verdammte Karre! Ständig läuft Öl aus. Mann! Warum passiert das immer wieder? Hey! Bist du beschäftigt da oben? Die Bomben fielen. Reist, auf Sprang. Nur zwei Idioten, die ein Auto reparieren. Kann der Klang die schlimmsten Schrei und Tieren, die wir je gehört haben. Tun die Türen auf. Da lag er mitten in einem Schweineschall und versuchte ein Dutzend Säue davon abzuhalten. Da ist ein Soldat! Keine Ahnung! Lazarettarzt und Patienten. Das kann jetzt ein bisschen wehtun. Persönlich. Ihm sind Ideale wichtiger als die Realität. Dieser Hauptmann ist ein absoluter Pass, wenn du mich fragst. Das ist... Ich bin hier! Oh, ich bin hier! Oh, ich bin hier!
da tomt. Ich sehe sie nicht! Wir kommen und holen euch! Was in... Større enn jeg trodde.
direkt da drüben, verdammt! Da, der war... Sie hat den Augen verloren. Ja, da drüben! Das hat sie verloren! Må være her I nærheten. Er du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det
kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Vi kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Bare hold et øye med dem! Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Jeg finner ut hva som foregår. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Hey,
igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort. Før de kommer seg fra bro. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Og kommandoen! Følg deg! Det er ikke kommando. Det er datter mi. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du?